så svart med stjerners lys, et hav så mørkt og dypt. Men jeg kjenner noen som er trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt, så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen. Kom, bli med meg. Hinkel, pinkel, hinkel, honk. Nå skal vi bli med. Plinky, plonk. Skynd deg nå, Plinky-plonk. Hvem bor her? Det er konglene. Konglene er venner av meg, selv om de er veldig små. Og selv om det er 10 av dem, ses de nesten ikke nå. 1 kongle, 2 kongler, 3 kongler, 4 kongler, 5 kongler, 6 kongler, 7 kongler, 8 kongler, 9 kongler, 10 kongler. Plinky-plonken. Makka-bakka! Hvem flyr med Plinky-plonken? Makka-bakka! Makka-pakka? Makka-bakka! Hallo, Makka-pakka! Makka-bakka! Makka-pakka!
Makka, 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 bakka, tø. Makka, pakka, appa, jakka, ikka, akka, å. Hum, dum, aga, pang, ing, ang, å. Makka, pakka, akka, vakka, makka, pakka, mø. Hva er den lyden? Makka pakka. Makka pakka. Makka pakka. Makka pakka. Ballen. Hvem bor her? Det tomlingenes hus. Og jeg tror kanskje de hjemme. Tomlingene? Hallo, tomlingene. Omlinge, tomlinge, bank på her. Omlinge, tomlinge, sitt ned der. Omlinge, tomlinge, nese på snei. Omlinge, tomlinge, ja, hei på deg. Hallo, tomlingene. Hva gjør dere for noe i dag? Spiller dere tomlingemusikk? Så morsomt! Tomlingene? Kan vi få bli med? Hopsi-deisi og hinkel-pinkel. Hopsi-deisi! Hopsi-deisi!
Hopsi Daisy, her er jeg. Bare jeg er Hopsi 1. Bare jeg er Daisy og Hipsi Hopsi Daisy nå. Hei, jeg heter Hinkelpinkel. Hinkelpinkel, klinkel, tinkel, dinkel. Hei, jeg heter Hinkelpinkel. Hinkelpinkel, klinkel, tinkel, hoi. Hopsi Daisy! Hopsi Daisy og Hinkelpinkel. Hopsi og Hinkelpinkel elsker ballen. Det er så bra! Det er så bra! Har dere tenkt til å leke med ballen, Hopsi, Daisy og Hinkelpinkel? Så morsomt! Hopsi Daisy og Hinkelpinkel leker med ballen. Hopsi Daisy. Fang ballen, Hopsi Daisy. Der er den jo. Hopsi Daisy! Hopsi Daisy! Ballen. Hopsi Daisy! Hopsi Daisy! Daisy bra! Hopsi Daisy! Daisy bra! Hinkelpinkel venter på å få leke. Hopsi Daisy, Hinkelpinkel venter på å få leke. Hopsi Daisy! For et hardt spark, Hopsi Daisy! Det er Hinkelpinkels tur. For et hardt kast, Hinkelpinkel. Plinkyplonken. Og makka pakka. Hopsi Daisy! Makka pakka, Hinkelpinkel og Hopsi Daisy leker med ballen. Hopsi Daisy!
Daisy. Hopsi Daisy, ikke glem at det er din tur. Hardt spark, Hopsi Daisy. Makabata! Makabata! Hopsi Daisy. Det er Hinkel Pinkels tur. For et hardt kast, Hinkel Pinkel. Makabata! Tomlingene. Se på det. Ballen spratt bort i tomlingebusken. Tomlingene, Hinkel Pinkel og Hopsi Daisy leker med ballen. Hallo, kongler! Hva er den lyden? Ballen. Det er Hopsi Daisys tur igjen. Ups. Kjære vene, ballen spratt bort i kongletreet. Kongler, Hopsi Daisy og Hinkel Pinkel leker med ballen. Det er Hinkel Pinkels tur igjen. Se på det. Ballen spratt bort i plinkiplonken. Kjære vene, se på det. Ballen spratt bort i plinkiplonken igjen. Hopsi Daisy! Her kommer ballen igjen, kongler. Opp!
Hopps! Kjære vene, se på det. Ballen spratt bort i kongletreet igjen. Ops, kjære vene. Ballen spratt bort i tomlingebusken igjen. Hopsi Daisy og Hinkel Pinkel elsker å leke med ballen, og alle vennene deres elsker å få være med. Er ikke det fint? Titeiene har sunget sangen sin. Hopsi Daisy. En historie? En gang i drømmehagen. Hopsi Daisy og Hinkel Pinkel lekte med ballen. Ballen spratt borti tomlingebusken og borti plinkiplonken. Og borti kongletreet. Alle sammen elsker ballen. Så morsomt, Hopsi Daisy. Sove nå, Hopsi Daisy. Hopsi Daisy. Hopsi Daisy.
Sove nå, tomlingene. Sove nå, kongler. Sove nå, makka pakka. Makka pakka. Sove nå, ha-hoene. Sove nå, ninki-nonk. Og sove nå, plinki-plonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng? Hinkelpinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkelpinkel. Vi må si ha det nå.